Vi trodde vi kjente verdensarvområdet vårt, men en 500 år gammel løgndom har vekst stille i det bekmørke djupet. Vi sendte kamera dit ingen menneskeøyne før har sett, og det vi fant endret forståelsen vår av fjorden for alltid. Kartlegging av sånne områder veldig spennende, fordi vi sitter på en båt, og kameraen blir senket ned på sjøbunnen. Så hvis du kommer ned til dybden på rundt 100 meter dypt, da det bekmørk rundt, og så har kameraet sterke lys, så det en liten flekk som opplyst, og så kommer plutselig sjøbunnen til syn, og i Geirangerfjorden var det faktisk sånn at vi landet direkte i et område med korallrev og rester av korallrev, så det var veldig, veldig spennende når plutselig disse korallene dukket opp. Så hvis du drar på fjordcruise på Geirangerfjorden, så vil du sannsynligvis kjøre over disse korallområdene. Koraller, det dyr, og på mange måter så kan man si at en korall, det en manet opp ned. Hvis du tar en manet og snur den på hodet, holdt på å si, så får du tentaklene oppover, og det litt sånn som en korall. Du finner jo også veldig mange av de samme strukturene i en korallpolypp og i en manet. Og koraller, det kan være enkle polypper. Noen arter det, mens mange koraller det jo da et kolonidyr, så du har mange polypper som vokser i en koloni, som vi da kaller en korall. Så et sjøtre for eksempel, det jo en koloni av mange polypper. Korallene kan vokse seg ganske stor. I norske fjorder så vokser de 2-10 millimeter i året. Så hvis du finner et korallrev som 4 meter høyt for eksempel i en norsk fjord, så vet du at da kan det være ganske mange 100 eller 1000 år gammelt. De kan også vokse seg veldig stor i bredden, over flere år selvfølgelig. Norge har jo det største dokumenterte korallrevet av Lofelia, som strekker seg flere kilometer langs kysten. Vi vet også at sjøtrær for eksempel kan bli ganske stor. Det største eksemplaret som funnet i verden vel rundt 6 meter høyt. Når man ser de på video, så kan de se ganske små ut, men de faktisk ganske store. Og da kan man også tenke seg eller se for seg at de da veldig viktige gjemmeplasser og oppvekstplasser for fisk og andre organismer. Siden korallområder viktige oppvekstområder for fisk, det også viktig for lokal fiskeri å ta vare på disse områdene. Under kartleggingen har vi ikke sett noen åpenbar skade av korallrevene på grunn av fiskeri, og det sannsynligvis fordi det lokalfiskeri ikke med store redskap, men for eksempel fisking med snurpe eller med linefisking. Jeg begynte å fiske med min bestefar da jeg var 8-10 år gammel. Og da hadde vi ikke motor, så da måtte vi ro utover i fjorden ut mot Sjusøsteren. Og det var langt å ro, men det var veldig god trening. Det står vel egentlig de fleste skjorter, men etter vinteren så det tørst vi fisker etter, og hele året ellers det noe sei og lyr og sånne ting. Noen lager vi fiskekaker, og andre koker vi og spiser etter middag. I dag fikk vi en del småsei. Det blir ikke brukt så mye til middag, for de som regel for små. Den bruker som regel
og salter litt på, og så henger vi den opp om vinteren og tørker den også. Og det er jo snacks. Etter det vi har sett, så trives korallene veldig godt i Geirangerfjorden og Synnøvsfjorden. Og siden det er så gamle strukturer, kan man også si at de har trivst de siste 500 år. Og nå må vi bare være forsiktige at korallene ikke blir skadet av menneskelig påvirkning. Og det inkluderer mye forskjellig som utslipp i sjø, eller veibygging, eller etablering av ny industri. Verdensarvstatusen vår var basert på det vi kunne se. Men nå må ansvaret vårt stikke dypere. Løgndommen er ute. Nå er det opp til oss å sørge for at denne biologiske skatten får leve videre i 500 nye år.